Er det lyd? Nå er det lyd. Da skal jeg ønske velkommen alle som er her til dette verdensrekordforsøket i presseetikk. Jeg vil altså si at vi kjører 24 timer i ett strekk med presseetiske debatter, og vi går nå inn i vår sjette time. Så nå skal vi ha en debatt om manipulerer PR-rådgiverne informasjonen, eller er de bare pressens og samfunnets gode hjelpere? Etterpå så blir det en presseetisk test, det vil si at alle som drømmer om å bli redaktør kan få lov til å teste om de er egnet til det, med helt konkrete eksempler. Men nå er det altså PR-rådgivernes time, for å si det sånn. Jeg tenkte jeg skulle starte med deg, Hans Christian Vadseth, som altså da jobber i First House. Du står her sammen med Therese Manus, som er leder i Kommunikasjonsforeningen, Arne Jensen, som er leder i, eller generalsekretær i Norsk Redaktørforening, og Thomas Benn, som er leder i Norsk Journalistlag. Og vi har etter hvert en siste deltaker, Jan-Erik Larsen, som jobber i kommunikasjonsbyrået Kruse Larsen. Han kommer. Dere vil legge merke til at det kommer en til, antar jeg. Han er bare opptatt med en annen debatt. Det er jo en del andre debatter å velge mellom her. Men jeg tenkte jeg skulle starte med deg, Hans Christian. Er PR-bransjen bedre enn sitt rykte? Den er vel akkurat som media. På sitt beste ser han bedre enn sitt rykte, og på sitt dårligste ser han dårligere enn sitt dårligste rykte. PR-bransjen er jo ikke en homogen enhet, like lite som media er det. Du har alt fra dem som skriver pressemeldinger for sjampoer, til dem som driver med politisk spisskommunikasjon. Og både kvaliteten og det man faktisk gjør, det varierer jo i stor grad. Vi vet jo hvilken type journalistikk som på en måte regnes av bransjen for å være den beste, fordi de vinner jo priser. På Scoop, Storjournalistprisen og så videre, regionale konkurranser. Men hvilke eksempler vil du si da er PR-bransjen på sitt beste? Og der kommer sistemann. Lydløst og helt ubemerket, som PR-rådgiver skal være. Må kle på deg en sånn, Janne. Du må ha en mygg. Den kommer, tenker jeg. Men forhold deg rolig, for nå er det Hans Christian som forteller om PR-bransjens rykte. Ja, jeg tror ikke at det er dem som nødvendigvis får priser på bransjens festdager som er det beste eksempelet. Så tror jeg vi må huske på at mye av det som skjer i kommunikasjonsbransjen, det har ikke noe med media å gjøre. Det handler om intern kommunikasjon i bedrifter, det handler om betalt kampanje ut i det offentlige rom. Så det er en liten del som handler om kontakten med media. De tror jeg aldri kommer til å bli prisbelønt for noe som helst. Men en viktig del av det arbeidet som jeg gjør i hvert fall, i forhold til når mine kunder skal i media, det er jo i stor grad å realitetsorientere dem om hva de har i vente, hva de fortjener å ha i vente, og så hjelper dem å utøve rettighetene deres. Og det mener jeg ofte er en underspilt ting fra media, det å forstå at når du havner gjerne i en vanskelig mediesituasjon, så trenger du noen som kan rettighetene, som skjønner hva som skjer, og som kan bistå i at du får utøve dine rettigheter. Jeg driver ikke overhodet med hvordan skal vi lure media. Jeg er opptatt av at media skal få det de har krav på, men på en måte som er så gunstig som mulig for den som bistår i en sånn situasjon. Jeg skjønner at hovedbudskapet ditt er at dette er ikke en enhetlig bransje. Det er veldig mye, altså dere driver ikke bare, det er bare mediene som er litt selvopptatt i relasjonen med PR-bransjen. Men likevel, spør deg en gang til, når er det dere liksom gjør high five på kontoret når dere virkelig liksom har gjort en god jobb? Klarer du å liksom bare forklare? Jeg kommer fra en annen debatt nå, som var Harald A. Møller. Dieselsaken, de fortalte hvordan de håndterte den. Forklar litt dieselsaken. Altså den med de ulovlige utslippene fra folkevognmotorene, og hvordan det skyldte over Harald A. Møller i Norge også, som viste seg å ha 160 000 biler som var berørt på et eller annet vis. Da var vi inne og var kommunikasjonshjelperne til Harald A. Møller. Det de var opptatt av, det var jo å lande dette på en måte som gjorde at kundene beholdt tilliten til dem,
som gjorde at de fortsatte å selge like mye biler som før, hvis det lot seg gjøre, og bruke kommunikasjon til det. Det er en jobb som jeg vil si at som en som jobber i Førstak, er veldig stolt av å ha jobbet i et selskap som hjalp dem med det. Et spørsmål til før vi går videre. Du har jo bakgrunn for journalistikken, og observerer jo nå fra PR-bransjens ståsted hvordan journalister, redaktører omtaler PR-bransjen. Blir du liksom oppgitt over den evige negging på PR-bransjen? Ja, jeg gjør på sett og vis det. Men det er også, altså, det er et hat-kjærlighetsforhold der. Men så tenker jeg også at PR-bransjen og kommunikasjonsrådgivningsbransjen, det er en bransje som media bør følge med på, bør ettergå i sømmene. Men jeg opplever at dere er veldig ofte litt naive i tilnærmingen, og dere blir opptatt av de tingene som jeg ville tenkt ikke er det viktigste i jobben som vi gjør for kundene. Men jeg mener vi må ta som utgangspunkt at kommunikasjonsbransjen er en maktfaktor, og media skal ettergå maktfaktorene i samfunnet, og vi er en av dem. Det jeg skulle ønske, det var jo at media var flinkere til å snu seg mot hverandre og diskutere og granske hva de selv gjør. Ja, men det er en annen debatt. Jeg hadde håpet det var den debatten vi kunne ha nå. Ja. Men nå er den i hvert fall nevnt da. Therese, du leder kommunikasjonsforeningen. Og Hans Christian sier jo at dette er en bransje som det er stor forskjell på. Hvordan vil du si at First House eventuelt skiller seg ut fra dine gjennomsnittlige medlemmer, for eksempel? Altså, nå har jo vi også medlemmer hos First House. Vi har medlemmer i hele bransjen. Som jo ikke er en enhetlig bransje, så for oss er det litt vanskelig å bruke kommunikasjonsbransjen som begrep, fordi du nevnte de som jobber med pressemeldinger for Sampo mot politisk kommunikasjon, men i midten der så har vi jo alle de daglige som sitter og jobber med, 70% av våre medlemmer jobber med kommunikasjon i sosiale kanaler, de jobber med intern kommunikasjon, de jobber med utvikling av kommunikasjonsplaner, nettsider, intranettsider, altså designprofil, det er så variert. Og ikke minst så har vi den store delen som jobber i offentlig sektor, omtrent i overkant av halvparten av medlemmene våre, som jo også jobber med det å lage gode tjenester for brukerne der ute. Altså vi har skatte ABC i forbindelse med selvangivelsen. Den ville ikke vært som den er i dag uten kommunikasjonsrådgivere. Det at NAV fikk endelig mulighet for å søke om blant annet foreldrepenger på nettet, det ville ikke skjedd kanskje på samme måte hvis det ikke hadde vært på kommunikasjonsrådgiverne, som har en veldig stor rolle i den jobben. Så det er utrolig mange fasitert, da, det man jobber med. Og veldig mye av det handler om alt annet enn mediene og maktposisjoner i samfunnet. Opplagt. Men da, la oss etablere det. Men at det er et faktum, akkurat som det er stor forskjell på mediene, og at det gir veldig liten mening å snakke om pressen som en stor sekk også, kanskje. Men sånn som du da tegner bildet, så er det hovedsakelig da samfunnets nyttige hjelpere vi snakker om. Veldig mye. Men så er jo selvfølgelig bildet mangefasettert. Det er jo ikke bare det. Altså, vi har jo, det er forskjell på offentlig og privat sektor også. Og man jobber jo for å fremme budskapet til arbeidsgiveren sin. Det skal vi jo ikke fornekte. Altså, man jobber jo med kommunikasjonsfaglig for å jobbe for sin arbeidsgiver. Så jeg vil overhodet ikke si at bransjen er skummel, mystisk, manipulerende. Men at man har tidvis egne interesser, selvfølgelig. Jan-Erik, jeg har presentert deg før du kom. Vi gjør det litt sånn. Det er litt artig å gjøre litt sånn forskjellige måter på panelet. Men du, hvorfor har pressen eller journalister så dilla på PR-rådgivere? Ja, det spørsmålet burde du antagelig ha stilt andre i panelet enn meg, da. Ja, det kommer. Jeg har lyst til å begynne med følgende. Det her handler jo dypest sett om menneskers interesseorganisasjoner og bedrifters, folk flest sin mulighet for å ytre seg. Altså, vi snakker om kjernen i det norske demokratiet, ytringsfriheten. Og jeg mener det beste dokumentet som er skrevet om det, og et av de viktigste dokumentene som er laget i etterkrigstida i Norge, er Ytringsfrihetskommisjons innstilling fra 1997.
Og de skildrer med ubehagelig presisjon det vi nå faktisk har sett skje. Nemlig to ting. Framveksten av en rekke deloffentligheter på bekostning av en samlende heloffentlighet. Og så skildrer de sammenbruddet i mediestrukturen og sier at det viktigste kriteriet for ytringsfrihet er ikke fravær av sensur, men nærvær av ytringsmuligheter. Og så definerte de infrastrukturkravet for myndighetene, altså legge til rette for at vi faktisk har mediekanaler, allmennkringkasting og pressestøtte og moms og alt det der, som svarer på det. Men det som har skjedd er jo at de tradisjonelle mediene bryter sammen, og de nye har ikke erstattet den funksjonen de har hatt i det norske demokratiske systemet. Og det er deloffentligheter som rår mer enn heloffentligheter. Og da er det et problem, et stort problem for veldig mange som har en legitim rett å komme fram med sine saker, sitt engasjement, sine spørsmål, sitt forsøk på å påvirke politiske prosesser, og de aner ikke hvordan de skal få det til, og det er reelt sett vanskelig for dem. Men det er klart, det her handler jo også om for eksempel påvirkning av politiske prosesser, og det vet jeg jo at mange journalister har en egen interesse for. Min teori om hvorfor dekningen av PR-bransjen blir som den blir. Og det er jo dårlig journalistikk. Ja. Veldig mye av det. Fordi? Den blir som den... Jo, fordi at den fortegner bransjen, den forteller ikke... Og jeg mener jo, det er jo behov for kritisk journalistikk. Men den må jo basere seg på faktum, og den må jo basere seg på et reelt ønske om å fortelle hvordan det her faktisk er. Men det blir som det blir av to grunner. Det ene er uvitenhet og litt uvilje, men særlig uvitenhet i media. Men så må bransjen selv ta et betydelig ansvar. Ved at bransjen selv har dyrket en lukkethet som gjør det vanskelig å få tilgang til alt. Og en del av det framstår som mer mystisk enn det trenger å være, fordi at bransjen har sett seg tjent med at det er litt mystisk. Det har vært forretningsfremmende. Men det er jo ikke bra, hverken for bransjen eller for media, at det drives dårlig journalistikk på kommunikasjonsbransjen, og det er heller ikke bra for det norske demokratiet, for kommunikasjonsfolk kommer det til å være for evig og alltid, og da er det jo bedre å forstå hva som faktisk foregår og hva de faktisk jobber med, enn å lage en fiksjon om det. Ok, og da stiller jeg liksom spørsmålet, går det spørsmålet jeg stilte deg, går videre. Jeg kunne stilt det til Thomas, men jeg starter med Arne, fordi Arne Jensen var den siste mann på banen med kritikk av PR-bransjen i DN i, som jeg tenker meg om, ikke forrige minutter for der. Hvorfor holder vi på å gnage på en bransje som åpenbart er så nødvendig? Det er det ene spørsmålet, og det andre er, bommer vi med kritikken, eller bommer bransjen med kritikken? Det siste gjør vi antageligvis rett som det er. Men nå har jeg mistet noen venner i kommunikasjonsbransjen de siste dagene. Jeg skal prøve å være litt hyggelig. Nå skal jeg si at mitt poeng med kronikken i DN, og som for så vidt har vært mitt poeng, var egentlig mer å rette søkelyset mot de som engasjerer PR-rådgivere og ansetter kommunikasjonsfolk og føler at de må bruke dem i veldig mange sammenhenger hvor det, jeg i hvert fall opplever det som unaturlig. Og det finnes fryktelig mye godt kommunikasjonsarbeid. Jeg følger med på både i statlige og kommunale etater. Mange norske kommuner for eksempel har blitt mye, og det sa jeg i den forrige debatten vi hadde om ytringsrett for offentlige ansatte, mange norske kommuner har blitt mye bedre på informasjon og kommunikasjon. Proaktivt, tilrettelagt, funksjonelt, fornuftig og bra. Men der, og det er det ene litt sånn ankepunktet mitt, går litt langs den løypa, fordi det er et tveegget sverd. Fordi når jeg leser rammeverkene for mange norske kommuner, og jeg har lest mange, så er det gjerne sånn at man har et dokument, i beste fall, som sier noe om rettigheter for eksempel ansatte til å uttale seg og så videre, altså slår fast ytringsfriheten. Men oppå der så legger man en kommunikasjonsstrategi som sier at det skal være et enhetlig og tydelig budskap. Dette er jo kommunikasjonsfaglige korrekt, men det krasjer noen ganger, og jeg sier ikke at det er intensjonelt nødvendigvis, men det krasjer ofte og skaper forvirring og gjør at mange mennesker vegrer seg for å gå ut og delta i det offentlige ordskiftet, fordi at man må passe på at man ikke gjør noe som bryter med en kommunikasjonsstrategi. Kan jeg spørre om jeg presiserer? For jeg opplever at nå snakker du på en måte om dem som jobber med kommunikasjon i offentlig sektor, som er betalt av dine og mine og våre skattepenger, og som har som oppgave å serve det offentlige og den store offentligheten. Er det det du snakker om? For da tror jeg du må sette en strek ned langs midten og si at
Ok, la oss snakke om den. Ja, men det er... Ja, det er det du holder på med nå. Det er det, var det jeg holdt på med nå. Ok, takk. Var det uklart? Nei. Jo, jeg hadde en følelse av det, men... Jo, men det, og, altså, private selskaper står jo for så vidt fritt til å gjøre hva de vil i forhold til sin markedsføring og sin kommunikasjon. Men jeg mener at på offentlig sektor så ser man et ganske tydelig mønster langs det løpet. Den andre utfordringen, og den gjelder det offentlige og politikere, men det gjelder også generelt i det private, er at det er, og det får vi mange vitnesbyrd om fra både journalister og redaktører, det er stadig vanskeligere å komme til kildene fordi at man må gjennom et system hvor kommunikasjonsenhetene skal ha en slags kontroll på hvordan dette foregår. I hvert fall oppleves det sånn fra våre folk i mange tilfeller. Thomas, du har jo også lenge kritisert PR-bransjens framvekst og tilstedeværelse. Samtidig så, for eksempel hvis jeg skulle tatt hverdagen i Norsk Presseforbund, hvor vi ikke har informasjonsmedarbeider eller holder oss med noen PR-byrå, så møter jo vi daglige journalister som forventer å få informasjonspakkene klart og ferdig servert. Hvilket vi jo da litt sånn synes er artig, at du på den ene siden kritiserer nærværet, men ta for gitt at det finnes, at det gjøres en jobb som tilrettelegger for journalistene. Er det litt sånn damn if you do, damn if you don't situasjon? Altså, hverken jeg eller noen andre enda hadde gått inn for å forby kommunikasjonsbransjen. Så langt har vi ikke gjort. Nei, altså, jeg er enig med Hans Christian i at informasjon, rådgivning, kommunikasjonsbransjen, hva man enn kaller, vi vet hva vi snakker om, det er en ny maktbransje. Først og fremst fordi det er blitt mange av dere. Dere sitter i mange tilfeller, enten man er rådgiver som dere i kommunikasjonshus, eller jobber i bedrifter eller offentlig, sitter nær ledelsen og forvalte en ettertaktet vare, informasjon, om den skal ut, når den skal ut, hvem som skal få den. Og det skjer, eller den oppbyggingen har skjedd samtidig som den redaksjonelle slagkraften har blitt svekket. Dette vet vi alt om, alle her. Færre journalister, tøffere krav, mer konkurranse, dårligere tid. Så det har jo blitt en sånn ubalanse i forholdet mellom redigerte ansvarlige medier og kommunikasjonsbransjen. Derfor er det viktig, ikke bare for at hverdagen min og kollegen i NO skal bli god og mest mulig behagelig, men dette har noe med hvordan medien skal kunne gjøre sitt oppdrag, og som Jan-Erik siterte fra liksom, det grunnleggende i samfunnet. Men så derfor er det tre spørsmål jeg må stille. Det ene er den jobben som inforådgiver eller kommunikasjonsrådgiver gjør, som ofte er god, nyttig, fremmende for journalistikk. Jeg har truffet mange her nå det siste døgnet i Arendal, som er gode gamle kollegaer fra det ene og andre mediet. Dyktige journalister, dyktere enn meg, de jobber i kommunikasjonsbransjen av en eller annen grunn. De har jo ikke operert bort hodet hjertet, det vet jeg. Men de har en annen rolle. Og de gjør ofte, som Kjell Erik fra KS fortalte, mye av hans oppgave er å fortelle folk i kommunene om at de må ikke være redde journalistene, de må møte dem aktivt og komme med noen budskap. Så den biten er grei. Så er det den greien vi journalister misliker ved kommunikasjonsbransjen, at de skaper hindre, dumper, hindrer tilgangen, eller svekker tilgangen, og ofte, eller ikke ofte, men en del, uetisk. Alle mulige sånne former. Det var en sak for et par år siden med et PR-byrå som kartla journalister, delte de inn i sure og fine. Altså underforstått, server en sak der, og du har veldig stor sjanse for å få den på ukritisk. Disse her, altså han Thomas Arne, nei, de er noen, de stiller spørsmål, eller de forstår ikke saken. Altså, det vil si en form for uryddighet. Sånne evalueringer skjer aldri i norske redaksjoner. De skiller aldri mellom vennlige kilder, dårlige kilder, sure kilder, blie kilder. Men det siste som bør oppta ikke bare mediebransjen, det er jo de tilfeller hvor kommunikasjonsbransjen, for å kalle det både offentlig bra, egentlig misbruker og ikke viser respekt for mediens oppdrag. Og da igjen, ikke for at vi skal ha en behagelig hverdag, men for det jobben vi skal gjøre. Og da er det sånne ting som Arne er inne på. Denne tendensen, det er ikke bare en tendens, det er en sterk norm nå, for at ansatte i departementer har følt en praksis som har vært mye privat før, ikke uttale seg. Det skal via informasjonskontorer, og hvis det er en som skal uttale, så skal han i hvert fall drilles på forhånd. Det skal være en form for enhetlig og koordinert, så betyr det at det tar lengre tid, og journalistene får ikke direkte tilgang til kilden som har primærkunnskapen. Det synes jeg er veldig viktig. Og så har en del informasjonsplaner også. Jeg har bare lyst til å lese et eksempel. Det er et par år gammel sak fra Oslo skolen. Men der var, altså det var Aftenposten som avslørte instruksen for mediehåndtering ved Prinstad skole, og det var la være å si noe, bruk hakk i platenteknikk, eller si at du er opptatt.
Jeg sier ikke at det er, jeg sier ikke at dere går rundt og anbefaler, jeg tror ikke så mange, men det finnes også det, og det er de 5, 10 eller 15% av medierådgiver, kommunikasjonsrådgiver, som gjør en dårlig jobb, og som jeg synes gjør en uetisk jobb, som ikke bare, som du sier, jobber litt for arbeidsgiveren, de jobber fullt for arbeidsgiveren, det skal de gjøre, men de bør gjøre det med en større respekt for den jobben som også mediene skal gjøre. Grunnen til at vi kjører dette, denne etikkrekordforsøket, er jo for å synliggjøre det presseetiske regelverket, ikke for å si at pressen er bra. Og journalister, ikke sant, de forholder seg jo da til masse informasjonsrådgivere, jurister for eksempel, som jo har god advokatskikk. Mens, og du var jo innom det i ditt første innlegg, at dette med hemmelighold, er det den mest presise kritikken mot, i den grad vi kan snakke om bransje da, som PR-bransjen, at det faktisk mangler et etisk regelverk, og vi vet ikke hva vi kan, vente av etisk adferd blant PR-rådgivere? Ja, nå blir det i hvert fall feil for det første å snakke om PR-bransjen hvis vi skal snakke om alle som driver kommunikasjon i Norge. Veldig mange av dem representerer jo offentlige virksomheter eller til og med viktige institusjoner i det norske demokratiet som Stortinget for eksempel, som har sin egen informasjonsavdeling, og de har selvfølgelig sine egne etiske standarder, og det her må jo avstemmes mot det de alle er til for å betjene eller være en del av, nemlig det norske demokratiske systemet. Og de som jobber i privat næringsliv og private bedrifter, de har jo bedriftens egne etiske regler å forholde seg til. I tillegg så finnes det jo det etiske regelverk, både for kommunikasjonsbransjen og kommunikasjonsbyråene, og kommunikasjonsforeninger er svært opptatt av etikk, så det finnes jo en etisk standard. Men la meg få lov å kommentere et par ting av det som spesielt Thomas Spence tok opp. For det første, det er jo av og til klokt å gi råd, for all del, ikke ring tilbake. Tenk deg om før du ringer tilbake. Hvorfor er det nødvendig? Jo, fordi at for det første, det drives ekstremt mye dårlig, kunnskapsløs, respektløs journalistikk. Det er det ene. Den andre grunnen er at det å gjøre interne forberedelser, intern sparring, det er definitivt en legitim rett i møte med profesjonelle journalister som en bedriftsleder i en liten bedrift kanskje møter en gang i hele sitt liv. Du ble spurt her i sted, når tar dere en high five? Ja, sist vi tok en high five, og jeg skal innrømme at vi gråt en skvett også. Det var da vi for det første fikk stoppet redaksjonelle, jeg vil kalle det overgrep, mot en liten institusjon for psykisk utviklingshemmede som ble utsatt for utilbølig journalistikk, og som ble felt på 3 punkt i pressens faglige utvalg for det. Og disse stakkars menneskene som ble utsatt for det kom etterpå og sa, vi kan takke dere for at vi lever. Vi kan takke dere for at vi kan rette ryggen. Vi kan takke dere for at vi som familie og mennesker kan gå videre, og vi takker dere for at bedriften eksisterer. Da tok vi en high five. Men igjen, det er jo ikke et generelt uttrykk for hvordan den journalistiske standarden er, men man må ta høyde for at man møter den type journalistikk. Jeg har levd størsteparten av mitt yrkesliv i norske redaksjoner. Jeg har vært mer redaktør, journalist og pressemann enn jeg har vært kommunikasjonsrådgiver og politiker. Så jeg har prøvd alt, og det gir meg interessante perspektiv og interessant kunnskap. Og hvis noen spør meg, hva er det med handa på hjertet, Jan-Erik, hva er det som har drevet fram det forholdet vi i dag ser antallsmessig mellom journalister og kommunikasjonsrådgivere? Da er mitt hovedsvar på det, det er norsk journalistikk og norske redaksjoner. Jeg snakket med Harald Stanghelle tidligere i dag for å forberede meg til en annen debatt, og han sa, du vet Jan-Erik, ordet tabbekvote må strykes av ordboka. Det eksisterer ikke lenger. Den som skal ut i det offentlige rom må vokte sine skritt og vokte sine ord. Og da er det ikke så rart at man ønsker å forberede seg, og det er ikke så rart at man ønsker hjelp av noen som har vært på innsida, som vet hvordan mediedynamikken og medielogikken virker, og det er da ikke noe klanderverdig i det. Jeg tror Norsk Journalistlag og Norsk Presseforbund må konsentrere seg om andre sider ved den demokratiske utfordringen som er knyttet til kommunikasjonsbransjen, enn at man hjelper folk som skal ut og møte profesjonelle journalister. Og så til slutt, Arne Jensen, den debatten her er jo et uttrykk for at vi går rett vei, for den utgjør en 1/24 av hele diskusjonen om presseetikk. Og da har det skjedd noe siden... Det er en 1/27 for å være helt presist. Ja, enda bedre. Da har det skjedd noe siden 2009-2010. Og sånn sett, så må jeg si at innlegget ditt, Arne, det var så 2010. Vi var tilbake til de udokumenterte private synsinger. Og relativt irrelevante. Men det er jo ikke så... Altså, hvorfor skal man be om hjelp fra kommunikasjonsrådgivere? For det første så sier de jo... Altså, det er en veldig elitistisk tilnærming da. Her brukes det 100 millioner av kroner på luft og feite floskler og bare tull.
Men det er jo ikke mer mystisk enn at Presseforbundet i 2014 laget sin kampanje «Hvor har du det fra?», så leide man inn et kommunikasjonsbyrå som til og med har lukket kundelister for å få sagt det også, i motsetning til oss i Kruse Larsen. Men hvorfor gjorde man det? Jo, fordi at man trengte å tilføre kompetanse utenfra som man ikke hadde i egen organisasjon, og det er legitimt. Og jeg har ikke tenkt å kritisere dere for det, men det er noe med at den som sitter i glasshus kanskje ikke bør kaste for mange steiner da. Hvorfor er pressen helt døv og blind for at pressen selv har, har spilt en rolle i utviklingen av PR-rådgivere, ikke minst denne utilgivelige og uforsonlige tilnærmingen til feil, som jeg oppfatter at vi nå har Harald Stanghelle som kilde for, men vi har Jan-Erik Larsen. Nei, altså, hvorfor? Det er vanskelig å si, jeg stusser over det. Jeg må ærlig innrømme at jeg ikke helt forstår hvorfor det skal være sånn. For vi får også tilbakemeldinger fra journalister som er fullt klar over, akkurat som Thomas var inne på, at man ville hatt mye større problemer med å gjøre jobben sin hvis det ikke hadde vært for informasjonsrådgivere. En forskning som Jens Barland gjorde for et par år siden også viste jo det samme, at det hjelper jo med tilfang til saker. Men det er kanskje noe med den redselen for at man ikke får vite alt, at det er plutselig noen folk der som ikke var der før. Men å henvise til ting som hvordan situasjonen var for 30 år siden blir også helt meningsløst, for da hadde vi ikke digitale medier og digitale kanaler overalt. Man hadde ikke muligheten til å gå ut og forsvare seg selv da, eller blåse en sak, som vi også har sett eksempel på at mediene har blitt sure fordi bedriften selv har gått ut og snakket om en sak som skulle være et oppslag hos dem dagen etterpå. At man ikke helt skjønner mekanismene på andre siden, kanskje, og dermed blir man utenkelig. Jeg tror det henger litt igjen med at når man i media, så merker man kanskje den gradvise endringen som skjer. En endring som gjør at kommunikasjonsfolk er nødvendig, det at det ikke en fra en redaksjon som har en deadline i døgnet. Det ringer 10 stykker fra VG-nett, og 8 fra Dagbladet, og 6 fra Aftenposten, og alle skal ha svar samtidig. Det er klart, altså det har skjedd noe bare der som gjør at sånn, du behovet for et system rundt det er større. Så mener jeg at det er en ting til, og det er det som Jan-Erik også var innom. Det er for mye dårlig, jeg vil si tidvis ondsinnet journalistikk, basert på udokumenterte oppfatninger, som dem som blir objekter for journalistikken må forholde seg til. Og da skjønner jeg at du hverken har lyst å svare, at du blir hjelpeløs i møte med media, at du trenger noen der som kan guide deg, at du trenger å bli formalistisk og vise til regelverk om imøtegåelsesrett og rimelig tid til svar og hele pakka. Det er, og dem er det for mye av. Det er sånn at det er norsk journalistikk definert. Like lite som norsk kommunikasjonsbransje er definert som at vi sitter og beskytter noen sjefer rundt her. Men det er også en del av dette bildet. Og det jeg skulle sånn ønske at journalisterne og dere som i presseorganisasjonene nå kunne tatt det innover dere og diskutert det på en helt annen måte. For det opplever jeg er det største problemet for dem som blir utsatt for media på en krevende måte. Det gjør vi 24 måte. Timer nå. Ja, og det viser også vår forskningsrapport fra 2013 at akkurat det Stanghelle sier, at hvis du sier noe feil, så er det over ut. Det er en ny virkelighet som gjør at folk er livredde for å uttale seg. Altså, våre medlemmer opplever at de sliter med å få fagfolk i fagavdelingene internt, både i offentlig og privat sektor, til å uttale seg. De må jobbe masse med å få forståelse for at det er viktig at dere som kan det, uttaler dere til mediene. For de ønsker det ikke. De er kjemperedde for at de skal trå feil, at de skal si noe gærent. Og det er jo mediene veldig medansvarlige på, at den utviklingen har kommet. Thomas, nå snakker vi om medlemmene dine. Kjenner du igjen journalister som urimelig ondsinnede og og prøve litt. Ja, hvilket svar venter du nå? Ja, det var det. Ja. Et åpent, nei, ærlig svar. Nei, det synes jeg, altså, akkurat det synes jeg er et par tulleting som Hans Christian, som en gammel kollega sier, og sendes i går og ut og sa at pressen var verre enn sitt rykte. Det synes jeg er litt
det synes jeg litt dumt å si. Ja, vi gjør feil. Da må du si hva jeg sa, Tom. Jeg sa pressen på sitt dårligste er dårligere enn sitt dårlige rykte. Pressen på sitt beste er bedre enn sitt rykte. Ja, det som stod, ja. Men greit, det synes jeg på en måte er, det er å dra ting veldig langt og egentlig skape dårligere klima mellom to bransjer som må lære å leve med hverandre. Ingen av oss har sagt at vi vil, det er dit peppen går. Det er en legitim bransje, det er anstendige mennesker som jobber der. Vi snakker om en del om bruken av den makten dere har på to områder. Ene er hvordan det påvirker journalister og redaktørers arbeidsvilkår og mulighet for å gjøre vår jobb. Der mener jeg er viktig med en kontinuerlig debatt og sette fokus på de dårlige eksemplene som finnes om lukking, om slicing, om forfordeling, om statsrådet som innkaller alle unntatt avisen som avdekker ulovligheter med lengeværende asylbarn, alle de tingene der, ikke sant? Masse ting, privat og offentlig. Men den andre biten, som jeg forstår ikke noe laster dere her for, det er jo den som samfunnsborger og skattebetaler. Hvor stor skal bransjen bli? Hvor mange informasjonsrådgiver skal man ha, også i offentlig virksomhet? Hvor har det gått så langt at du får nå ganske mange etater som driver altså en kommunikasjonskampanje mot sin overordnede etat? Og det mener jeg er meningsløst. Men Thomas, kanskje du innrømmer at i blant dere skuder hvor mange tusen medlemmer det er nå, så har dere gode og dårlige journalister. Likevel som i vår bransje, så har vi gode og dårlige, flinke og udyktige folk. Og noen av de udyktige folka som er journalister, de gjør elendige jobber som får store konsekvenser for objekter for journalistikken. Det er jo ikke noe nytt. Nei, og derfor har vi det. Derfor har vi det, men det sier ikke timer tilbake. Og hvorfor vi står her og jobber med ja. Sånne, men Hans-Christer, derfor spørsmål. Har vi også PFU, som du blant annet bruker flittig, og det er greit å ha også som levebrød. Det er jo en ordning som er ment for å heve standarden, og vise at vi også er villige til bot og bedring, og lære av våre feil. Altså, tjener PR-bransjen penger på å skremme dem? Kundene med ondsinnede journalister, eller er det faktisk reelt? Nei, det vet jeg ikke, men det er to ting. Jeg er enig i en ting som Hans-Christian sa, og det er klart at endringen i mediebildet har gjort det mer naturlig for noen å ha noen som sorterer litt i bunken, det skjønner jeg. Og det andre, det er to ting, det høres ut som en grunnfag fysikk. Det er mengde, og det er fart. Og tempoet i nyhetsformidlingen og mengden av medier som skal ha folk i tale og som skal ha informasjon har vært en viktig grunnlag for veksten i den rådgivningsbransjen, det er helt åpenbart. Og jeg føler Jan-Erik fullt ut på det, at det er klart at noen mennesker som driver en liten bedrift, og så ringer en journalist, og dette er ikke noe du er vant til, så kan det være greit å ha et nummer å ringe til og spørre hvordan skal jeg håndtere dette. Ingen problemer med det. Men jeg aksepterer ikke to ting som jeg er helt uenig i, og det er å si at alt dette var bedre før. Det tror jeg ikke noe på. Jeg har ikke sagt det vi skulle se på med nå. Ja, men det hørtes ut som at vi nå har blitt, dette har blitt mye verre. Det var dårlig journalistikk før, det er dårlig journalistikk nå. Volumen har økt. Ja, altså volumen av dårlig journalistikk har økt. Ja, fordi volumen av journalistikk har økt. Ja, ok, akkurat. Det er jeg også litt usikker på. Men det andre som jeg ikke er med på, det er at dette skal være så nødvendig som det tilsynelaten er i alle mulige sammenhenger. Jeg tror det er mye som kompliseres. Jeg sier ikke at det skjer fordi at noen skal selge seg selv og sin egen kompetanse oversjelden. Men det er i hvert fall noen ganger at du begynner å lure litt på, kan det virkelig være nødvendig å gjøre dette så komplisert? Fordi at noe av det, som vi ser, er ganske enkle spørsmål å svare på, og ganske enkle ting å forholde seg til. Jeg skal bare ta et innledende spørsmål, fordi kampanjelederen for kampanjen Hvor har du det fra? Da mediebransjen, alle sammen, stod bak denne Hvor har du det fra-kampanjen, så hadde Gelmunden Kise åpne kundelister, skriver han på Twitter, så nå er vi liksom, der ser du, kommer sosiale medier inn og korrigerer med en gang. Hans Gelmunden sa i Dagens Næringsliv i forgårs at de har 85% åpne kundelister. Ja, jeg så det. Det er faktum. Men, det betyr at 15%, og vi vet ikke hvilke er lukket. Men var du åpen da du bistod med denne PFU-klagen du refererte til i sted? Ja, ja. Var du åpen om at dere... Vi sto jo i PFU-klagen. At klagen var sendt inn med bistand av oss. Og det er jo lov å ha rådgivere i PFU. Ja. Men la meg få lov, altså nå sier Arne her at det er jo egentlig banale ting dere gir råd om, og det må da være unødvendig. Vel, statistikken for pressens faglige utvalg viser at de banale spørsmålene i livet er det man blir, der man oftest går skoene av seg. De aller fleste fellelsene i pressens faglige utvalg handler om retten til tilsvar. For det første, det er så banalt at enhver redaksjon burde forstå det.
for de andre. Det er ikke slik at de journalistene som henvender seg både til store og små virksomheter eller til enkeltpersoner kan sin egen være varsomplakat. Vi må hjelpe vår kunde da og gjøre redaksjonen oppmerksom på at jeg har faktisk rett til å komme samtidig til ordet er jo når jeg blir utsatt for beskyldninger eller kritikk. Vi driver jo ofte undervisning. Vi driver jo opplæring av folk i hvordan det norske mediesystemet fungerer. Det vi bruker desidert mest tid på er Presseforbundets egne dokumenter, nemlig Vær varsom-plakaten. Vi går gjennom dem paragraf for paragraf. Vi forklarer hvordan ytringsfrihetens system fungerer. Vi starter med grunnloven, vi går gjennom alt som skjer i domstolen i Strasbourg. Vi forteller at her er det interne husregler, det er Vær varsom-plakaten, det er norsk lov, og det finnes en menneskerettskonvensjon som også ligger på toppen av det hele. Det, jeg vil si det er en slags grunnfag i ytringsfrihet og ytringsmuligheter. Men jeg er av og til i stuss på om man går gjennom den samme Vær varsom-plakaten i norske redaksjoner. I alle fall så kan vi nå bare for eksempel veldig enkelt lese oss til at 9 av 12 styremedlemmer i redaktørforeningen representerer redaksjoner som er felt i pressens faglige utvalg. Så her er det forbedringsmulighet, Arne, i eget hus. Jo, men unnskyld meg, altså et lite øyeblikk. Det er ikke sånn at du må være feilfri i forhold til PFU for å kunne bli styremedlem i Norsk Redaktørforening. Overhovedet ikke. Det ville vært ganske pussig. Og så parafraserte du meg, du siterte meg egentlig litt feil. Det, jeg sa ikke at det var det dere driver med, men jeg sier at vi ser ganske mange eksempler på at spørsmål som er av relativt enkel faglig karakter filtreres gjennom, eksempler på manus som kommer tilbake hvor man har glemt å slå av den der sporendringer-funksjonen, hvor det har vært 5 mennesker inne for å korrigere et manus med relativt, det er ikke det er men det er et demokratisk problem, eller er det et ressursbruksproblem, er det som skattebetaler du engasjerer, eller er det som engasjerer borgere i det norske demokratiet ressursbruken skjønner jeg det er ikke et demokratisk problem i det hele tatt, spør jeg noen ganger så er det det, fordi at du får ikke den tilgangen og du får ikke den, det er kommunikasjonsfolk som sitter og styrer i begge ender av den prosessen, og det burde være unødvendig og det er unødvendig kompliserende for de redaksjonene som jobber med det også noen ganger. Etikkutfordringene større i redaksjonen enn det er i den bransjen du jobber for? Hva mener du? Er etikkutfordringene større i pressen enn det er i jamfør siste innlegg fra Larsen? Nei, det vil jeg ikke si. Etikkutfordringene er vel ganske like uansett hvor man jobber egentlig. Altså, alle må jo ha en ordentlig etisk plattform å stå på, og selvfølgelig pressen har veldig tydelig etisk regelverk som er ok, det er tolkningsmuligheter alle steder, men jeg vil ikke si at det nødvendigvis er vanskeligere enn for andre og innenfor kommunikasjonsfaget da så er det jo helt andre vurderinger som må tas til enhver tid, og det kan være i privat sektor, så handler det jo også om hvor mye informasjon man skal gi ut til gitt et tidspunkt. Man skal aldri holde tilbake, men det er alltid en vurderingsgrad. I USA er det en kjent sak at full åpenhet er jo et uetisk prinsipp i rettssaker blant annet. Sender alle saksdokumenter, kasser på kasser på kasser, umulig for motparten å komme til bunns i det, og dermed finne det som er relevant. Så det at det går gjennom kommunikasjonsfaglige mennesker betyr ikke nødvendigvis at informasjonen som kommer ut er mer uetisk eller korrekt, eller at man holder noe tilbake, tvert imot. Men jeg vil bare kommentere litt mer på det Arne sa i sted. Jeg kan forstå at det av og til virker tungvint, omfattende og uhensiktsmessig at man må gjennom det leddet. Men eksempelvis i UDI i fjor høst, de hadde opp mot 90 mediehenvendelser om dagen. Det er jo klart at det kan ikke gå rett til fagfolkene. De ville jo ikke ha tid til å gjøre jobben sin i det hele tatt. Da ville man ikke gjort noen ting. Og ILEN med flere ved Universitetet i Oslo kom i 2013 med en forskningsrapport, det medievridde byråkratiet, som viser at selv om da hadde de feltarbeid i Justisdepartementet og UDI, og det er ikke slik at det blir mindre arbeid for fagavdelingene fordi det har kommet kommunikasjonsfolk. Tvert imot, det blir mer, og det er på journalistenes tidsfrister. Fordi man ønsker å svare, man vil være service-minded, og man maser på fagavdelingene som kanskje i andre settinger ikke ville svart. Nå legger de bort den jobben de egentlig skal gjøre for å svare mediene. Og er det riktig ressursbruk? Eller etisk korrekt? Jeg ser det blir liksom et veldig sånn sprik i det landskapet vi diskuterer, men åpne kundelister, det er et minimum av hva vi kan forvente. Spørsmålstegn. Nei, det er jo ikke, det er i hvert fall ikke opplagt for alle at det er veien å gå.
Men jeg tror jo det før eller siden kommer til å tvinge seg fram, og jeg har vært opptatt av to-tre spørsmål rundt det med kundelista. Det ene er at jeg anerkjenner fullt ut muligheten som må eksistere for å søke rådgivning uten at man offentliggjør det. Det mener jeg er en menneskerett, og det går an å argumentere veldig godt for det. Og det enkelte byrå får velge hvordan man innretter seg. Det er det ene. Det andre er at jeg tror det hadde vært bra med mer åpenhet for bransjen. Jeg tror åpne kundelister hadde vært veldig bra for bransjen, og det fjernet veldig mye av mystikken rundt, i hvert fall rundt alle spørsmål som handler om hvem man jobber for. Det bidrar dessuten til at kundene ofte diskuterer åpenhet og diskuterer hva man skal si, og du får en anledning til å ta en diskusjon med dem om hvordan de kan framstå mer åpent, og mange av våre kunder gjør det, har en proaktiv åpenhet fordi at kundeforholdet er kjent. Og så er det jo det paradoksale da, med at noen av dem som i det norske samfunnet har vært mest opptatt av at kundelistene er lukka, overhodet ikke bryr seg om det når de bruker den sterkeste makten de besitter, nemlig markedsmakten. Jeg skjønner at man ikke vil bruke reguleringsmakt for å gjøre noe med det, men staten, departementene, Stortinget, fylker, kommuner er i sum kanskje de største innkjøperne av kommunikasjonstjenester i Norge. Og hvis de hadde villa, så kunne de med et knips brukt markedsmakten sin og sagt at det er en forutsetning for å bli leverandør til Stortinget, for eksempel, at du har åpne kundelister. Men Stortinget ber ikke om det. Vi har vært med i et par anbudsrunder inn mot departement, og du blir spurt om, tror meg, du blir spurt om vanvittig mye, og ender opp med å levere en ringperm med detaljert beskrivelse av hva du driver med. Men om vi har åpne kundelister eller ikke, det er de helt uinteressert i. Og igjen, det er deres frie rett, det. Men da er det et paradoks, og for meg det grenser over mot, i alle fall, om ikke hykleri, så i hvert fall dobbelt moral, at mange representanter for de institusjonene i det offentlige rom har vært de mest moralsk indignerte overfor kommunikasjonsbransjen og krevd åpenhet, men når de selv kan gjøre noe med det, så gjør de ingenting med det. Ja, nå må vi få åpne kundelister, Hans Christian. Ja, men det har dere, dem som vil ha åpne kundelister, kan, helt åpne kundelister, kan gå til Jan-Erik. Men jeg tror det Jan-Erik har gjort gjennom å etablere Kruse Larsen og gå så tydelig ut med åpne kundelister, at resten av bransjen har også flyttet seg. Vi har mange åpne kunder som ligger ute på våre hjemmesider, men slett ikke alle våre kunder. Jeg tror aldri vi kommer dit heller, at vi kommer til å ha alle kundene våre åpne. Men det har skjedd en utvikling både i First House og i bransjen generelt som går dit. Og så jeg klarer ikke å la være å hekte på en på den med etikk som du var innom, for dette handler jo også om etikk, og du spurte om forskjellen på media og kommunikasjonsbransjen. Jeg tror vi har etiske utfordringer i kommunikasjonsbransjen og i mediebransjen hver dag. Den store forskjellen er jo at når media trår feil, så blir konsekvensene så store noen ganger. Mye, mye større enn hvis jeg gjør en dårlig etisk vurdering. Det tror jeg er den store forskjellen. Konsekvensene av det man gjør feil i media, det rammer så urimelig hardt. Men da retter jo mediene gjerne opp tydelig. Ja, syns du det? Ja, det var noe, det var særkast. Det var et forsøk på ironi, tror jeg. Det var ironi, ja. Dere, vi er rett og slett ved veis ende. Jeg tror jeg kunne kjørt denne diskusjonen mye lengre. Men kan jeg foreslå et internship for staben i Presseforbundet hos oss? Og hos oss, det er så gøy. Er du gal, selvfølgelig. Vi takker jo ja til det. Ja. Ubetalt, ja. Ja, men da vi går bare for de må åpne kundelister. Men jeg må bare, altså apropos det nådeløse, det er så 2010. Hvilken kritikk av denne bransjen er veldig 2016? Deres bransje? Nei, altså, det er dere vi snakker om i denne debatten. Ja. Ja, jeg mener det er grunn til å kritisere bransjen for fortsatt å dyrke mystikken rundt lukketheten. Det er det ikke grunnlag for. Og hvis det er slik at det er noen som helt åpenbart er med på pengeøding ved at man foreslår ting eller selger ting det absolutt ikke er bruk for, så kan man diskutere det. Men da vil jeg gjerne diskutere det ikke utifra et demokratiperspektiv, men utifra et skattebetalerperspektiv. Men igjen, jeg vil være veldig forsiktig med å innta den elitistiske holdningen som jeg synes at mange av kritikerne og Arne Jensen i sin kronikk da, og stortingsrepresentanter inntar, hvor man sier at det er bare å ringe meg, jeg sitter på Stortinget, du bare slår nummeret mitt og så får du hjelp. Det er bare tull.
eller du trenger ikke hjelp, for du skal bare svare på noen helt enkle spørsmål fra en helt grei journalist. Så enkelt er ikke livet. Og derfor må vi ikke dyrke den myten, men vi må heller gå inn i en seriøs diskusjon om hva som faktisk er problemet, og kom på innsida, og igjen, jeg inviterer dere inn, jeg var hos oss og hospiterer en uke eller to. Det hadde vært morsomt. Ja, kan jeg... det hadde vært fint for dere også. Ja. Nei. Jeg synes jo at en av tingene som vi også har å jobbe med er å få kommunikasjonsfolk i enda større grad til å jobbe for en økt åpenhetskultur internt der hvor de er, for resten av organisasjonen til å forstå hvor viktig åpenhet er. Dette er noe som vi i kommunikasjonsforeningen har jobbet mye med og fortsatt jobber med, men vi har en lang vei å gå da. Kanskje en ting er privat sektor, men også i offentlig sektor, og det er, nå er det jo saksbehandlere, ikke kommunikasjonsfolk, som jobber med hva som sleddes i offentlighets... i stridighet mot offentlighetsloven, men det sleddes alt for mye, og der har vi også opplæring å gjøre internt i virksomhetene rundt omkring, og der synes jeg kommunikasjonsfolk bør ta en større rolle og gjøre en mer aktiv åpenhetsjobb. Eller lar det være sluttinnlegget. Tusen takk skal dere ha.